Takk, gode president. Dette har vært en debatt med mye følelser, fra regjeringspartienes glede og bruk av ord som seier, til de av oss som synes dette er en trist dag for pasientene. Mange av oss fra Høyre har snakket om mennesker, og det er fordi dette handler om mennesker. Det er sagt mye i salen i dag som det kunne vært kanskje både viktig og riktig å kommentere. Jeg tror ikke alt er like formålstjenlig å oppsummere. Likevel, når representanten Vassvik kaller fritt behandlingsvalg særlig dårlig samfunnsøkonomi, så fikk det meg til å tenke på den kvinna jeg møtte på Vangseter, som fortalte hvor såret hun følte seg over at det begrepet ble brukt om den behandlingen hun fikk, som gjorde at hun endelig klarte å slutte å være alkoholavhengig og kunne være en trygg mamma for sin sønn. Uttalelsen i salen om at vi dytter de mest sårbare pasientene foran oss for å øke privatiseringen, det mener jeg er debattens definitive lavmål. Definitive lavmål. Flere har reagert og referert til evalueringsrapporten. Det den evalueringsrapporten viste var, for pasienter som benytter seg av tilbudet, gikk ventetiden ned. Pasientene opplever valgfriheten som verdifull, særlig pasienter innen rus og psykisk helse. Mange pasienter blir ikke informert om retten til behandlingsvalg, fritt behandlingsvalg. Alt dette forteller oss jo at vi burde utvikle og ikke avvikle fritt behandlingsvalg. Det som skaper ulikhet er jo at de som henviser ikke orienterer den som trenger behandling om at det finnes et tilbud. Kommentarene om kvalitet, dårlig behandlingssikkerhet, dårlig kvalitet, et eksperiment for mennesker som lider av rus og psykiske lidelser. Har noen av de representantene som sier det fra denne talerstolen vært ute hos noen av disse institusjonene, møtt noen av disse menneskene som man mener at vår regjering utsatte for et eksperiment? Det er vanskelig, å forstå. Det som nå er utfordringen er kapasiteten. På kort sikt er vi veldig bekymret for kapasiteten. Derfor burde man gi denne avviklingsordningen lengre tid. Det er det fullt mulig å stemme for i dag. På lang sikt så vil vi også tape kapasitet. Vi vil tape mangfold. Og vi vil, dersom ikke statsråden klarer å redusere ventetidene i norsk helsetjeneste, se en mer todelt helsetjeneste, hvor de som har penger kommer til å kjøpe seg privat behandling.